Uh, Nå sier du en spiller inn. Hva, hva er ditt håp? Er det én spiller? Altså, man har jo hørt litt det her med at og det tenker jeg også kanskje, en sentral midtbanespiller og en angriper. Men, men hva er fast i prinsipp? Vi har jo arbeidet på en angriper fordi vi fikk til skaden på Kasper Høeg. Uh, og så var det en mulighet på Sebastian Grødning, som var en naturlig mulighet å gå etter når han er tidligere akademispiller her. og... Og lokal dreng. Eh, nå gikk ikke. det, Han valgte AGF. så Da har vi kikka etter andre angripere. Men vi har også sett på hva har vi har i troppen. altså Vi har sett vi har en Milan som, som vi har tro på at det kan lage mål. Eh, vi har en eh, Ementa som skal utvikles og som vi skal få til, som også kommer til å lage mål. Også. Og Når vi ser på offensiven vår, så syns vi jo at vi har en fin offensiv. Altså, uansett hvordan vi vrir og vender på, på det vi har lagt på Alan Saasa, som, som er en spiller vi ikke hadde sist sesong, som, som har noen kvaliteter, syns vi. Og Lukas Andersen er tilbake, som, som, som vi alle vet at det kan være en av de beste spillerne i Superligaen. Derfor har vi, har vi ikke villet bruke mange penger på

Dem De dere kanskje også skal kjempe med, de er stryk foran dere allerede nå. Er, er du trygg ved å si de er dyktige nok, dem vi har? er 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 vi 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 jo ikke, ikke når har har fem fem poeng. poeng, poeng Altså det er, det er dårlig. Måske vi har noe flere men men du du får det, du får arbeider for, kan du si. Så, så fem er ikke godt nok, men, når vi ser på troppen vår, og det er jo et viktig arbeid som, som går kontinuerlig så Når vi sammenligner den troppen vi har nå med den troppen vi hadde sist sesong, så syns vi vi har en bedre tropp. Eh, og det er klart Vi er jo, vi er jo subjektive som, som arbeider med det daglige, men vi har også en del referansepunkter vi bruker statistisk, og som vi også bruker ute på menneskepower som er utenfor klubben til å sjekke av litt. og, og, og vi... Altså, vi, vi klarer ikke å komme utenom at vi har en tropp som vi syns er sterkere enn det vi hadde eh, sist år. Vi har fått konkurranse på begge backplassene. Eh, vi, eh, vi har fått inn en Alansosa når Lukas Andersen er tilbake. Så, så, så derfor får vi ikke nok Når vi har fem poeng nå, så har vi, får vi ikke nok ut av den troppen. Det er en ærlig sak. Eh, det har sett litt bedre ut de tre siste kampene. Da har uttrykket vært der vi ønsker at det skal være. Eh, fortsatt så syns vi jo at vi har litt marginer mot oss, men det vi har vist i de tre siste kampene, det må være bunnivået til å holde. Og Så skal vi bygge på å få noen bedre prestasjoner opp oppå dette. Men det er det vi alltid skal se. Om vi taper eller vinner, så skal alltid det ligge til grunn på, på, på det å beholde, at det er uttrykk alle skal kunne se og, og kjenne seg igjen i. Så, så, så det vi har tenkt nå de siste dagene, naturlig som jeg sa med en Sebastian Grønning, hvis det det var var mulig. Nå var ikke det mulig. Nå ikke og så ønsker vi ikke å ta mye risiko og bruke mange penger. for det at eh, vi, har, vi har ikke fått til et stort salg heller i dette transfervinduet som forretningene våre er bygd, bygd opp på. Det er ikke det ferdig, det kan skje ting når vi kommer også over 1.9., med noen markeder som er åpne hvor det er interesse for noen av spillerne våre. Men, men det er naturlig da at, at, at vi ikke bare skal, skal gå ut og være, og være desperat og bruke masse penger. for for det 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 at det, sånn som vi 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 spiller og og og... på det, så Så skal skal også aktivere med. Og vi skal gi de flere muligheter inn inn i boksen. boksen har vi vært for dårlig til, altså den siste tredjedel, det å komme inn i boksen og få nok der. Så, så vi kunne tatt inn en og og ser hvordan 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 det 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 går men er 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 ikke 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 bare sin skyld at at han mål jo jo også også vi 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 spiller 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 kommer til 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 de chancer, som vi skal skabe. Inge, du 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 etter kikset med så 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 har I, I, har du uttalt at i har givet et bud på på en en annen var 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 noe falt til jorden eller er det aktuelt? aktuelt aktuelt vel vel står mer? mer. Nei Den spilleren vei Portugal Følgte i lang tid, som, som for et år siden, når vi forsøkte å kjøpe den, så han, så kosta han to millioner euro. og Det var altfor dyrt for oss. og Så har prisen gått nedover. Det har skjedd ting med hans avtaler i klubben òg og som gjorde at nå, nå var det en pris på han som kanskje kunne være fornuftig for oss. Men, men spillerne har valgt å gå til Portugal, så han sitter på flyet der. Så det, det har vært egentlig spill helt fram til ja, etter frokost i dag. Så lad oss ta litt fat i det. En spiller inn, sier du, så taler vi en eller En fleksibel spiller som kan spille både kantangriper og sentral midtbane. Det er det. Et navn som Marcos Paulo har vært nevnt også. Kan du sette noen ord på om det er ham? Det er ikke han. Det er en spiller som jeg har sett at det har vært skrevet litt om. og som vi... Vi har talt med Hans Bagland og, og diskutert en, en låneavtale fra Atletico Madrid, men eh, det har vært eh, litt mer sånn en av mange vi har talt med og ikke vært eh, nede i detaljene. For det, vi, vi har ikke ønska å ta en spiller på lån som vi har vært litt usikker på nå. Vi ønsker en spiller som vi er sikker på at, og som vi vet hva står for. Inge, så la oss prøve å ta de her spillere, der har vært nævnt, en Forsum, en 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 Mathias Ross, en Oliver Ross, Oliver Kasper Kusk. Nå sier du, der er en spiller på du vil ikke lige sætte, sætte navn på ikke navn hvem det er Men men de her spillere har vært interessante for, for andre klubber. Forventer du kun salg? Ja, det Det er er som jeg sier. Det er noe interesse fra noen land hvor vinduet kommer til å være åpent de 14 neste dagen. Som vi vet at eh, noen av disse spillerne du nevner, står på lista til, så, så der kan det jo skje noe. Men eh, de prosessene vi har sittet i, bl.a. det som har stått i avisen med Milan og sånn, den prosessen er lukka. Eh, rett og slett fordi at vi ikke var interessert i å låne ut en spiller eh, hvis det ikke lå et betydelig lone fee. Eh, og at vi da tror Oliver hadde bedt meg å være her og skal få spille til i Superligaen. Han må skje for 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 sine muligheter i i I i i i januar til å selges da, for det, den interessen som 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 har har vært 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 jo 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 ikke med med, med det, som skjer det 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 skjer nå. nå er er en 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 dreng som fyller 18 og, i løpet av av og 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 gjør det litt for når vi skal kjøpe kan kan signere en femårsavtale I vår forsum har egentlig vært interesse på, i lang tid, eh, både fra noen danske klubber og også klubber. også de som det fortsatt kan noe med, selv om vinduet her i Danmark lukker nå i, i, i aften. Hagelskjær hadde vært, litt interesse på for det Det han ønsker ønsker å spille. Det ønsker jo alle våre for jeg håper. Men, men, men når vi har fire midtstoppere, så har vi sagt at kanskje én kan gå. Vi har diskutert på Mathias Ross eh, over tid her nå, som har gjort at prosessen har blitt litt eh, eh, forsinka. Eh, men eh, den klubben som har vært interessert i Mathias Ross, de finner ikke penger. De er, og litt av hvert sånn, som, som ikke er under vår kontroll, som gjør at den prosessen har stoppa litt opp. og Så måske de er tilbake i januar, er det de sier. da, At de, de har en sterk interesse av spilleren. Men de er sk eierskapet er skifta i klubben, som gjør at det har ikke vært så nevnt for de heller. Eh, så, så det har vært mange prosesser og mange samtaler og mange agenter som ringer. og alt sånn, Men eh, vi har jo også vært ute etter å se om vi kan altså, Prién har jo vært å lage et stort salg. Eh, det hadde ikke vært eh, eh, mulighet til nå. Eh, i Vi vet jo fortsatt det er erfaring at det kan skje noe de siste timene. Det hadde jo gjort i de to siste transvær med FCK til Lander. Så men, men, men vi ønsker jo primært å kunne selge en spiller ut av landet for, for gode penger. Og det har ikke vært mulig. det Stort sett er Det jo det du ser på banen, gjenspeiler verdien. Så det har vært litt sværere for oss nå. å få til Med tanke på at Holl ikke har spilt den beste fotballen. Sånn er det jo. Så skal vi arbeide for å få det opp å spille der som vi ønsker å være. og Det gjør spillerne våre mer attraktive. Vi skal selvfølgelig forsøke å selge spillere, for der skal jo også penger i kassen. Men, men sju kamper, fem poeng, så er din interesse vel også i løpet av de siste timer her i hvert fall ikke å svekkholdet? Nei, det ønsker vi jo ikke. Altså, vi, de fem poengene på de syv kampene det er altfor dårlige. Det tror jeg alle er enige om. Og Så kan man alltid si at det er marginale, og sånn, men det er det ikke. Altså, vi har fått fem poeng på syv kamper og vi har bruk for å vinne fotballkamper. Altså, det er én ting det handler om, det er å vinne de kampene som kommer nå. Og Det er jo derfor vi også sier at vi syns jo ikke ingen av oss, altså, om det er meg eller om det er Lars eller om det er andre i staben. At vi får ut av holdet og troppen vår det de er gode for. Så det kan vi ikke være bekjent av. Det er vi alle enige om. Og så er det jo å finne den nøkkelen som gjør at vi klarer å, å, å få de opp på en prestasjon som, som, som vi tenker at de er gode nok til. Da. For det, vi har mange gode spillere. Og, og det er jo det som er det store spørsmålet her. for Hadde vi bare hatt den enkle løsninga, så hadde det nok vært gjort for lenge sida. Men det har sett bedre ut i de tre siste kampene, uttrykksmessig. Fotballmessig så har vi mye å gå på, men, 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 men uten at vi skal konkludere, så ser det ut som vi er litt på vei opp, men vi har bruk for resultater. Ferdig snakka. Ja, der er folk rundt omkring klubben som, som taler om din person, som taler om Lars Friis, som taler om, om resten av teamet. Spillerne, er de dyktige nok? alt det her. Når nu man nå kikker på det, øh, og at man nu står og har øynene rettet mot deg de siste timer, øh, er, du så sådan litt, øh, er du presset på at dere ligger som dere gjør? Er du presset på økonomien? Er du presset på at du skal øh, prestere som sportssjef i forhold til at de kravler og legger opp i jubileet? Ja, men det er jo vi alle. Det er klart det. det jeg vet at fansen blør når vi ikke vinner fotballkamper. Alle vi som er glad i ÅB. Altså, vi ønsker å være med på den reisa hvor du vinner og vinner. Men det håreste vil jeg si nok er for oss, som går opp i det hver dag. Og, og, og vender hver sten som vi kan finne for å se okay, hvordan skal vi vinne de fotballkampene. Hvordan skal vi forholde til å fungere som vi vet at de kan, og, og som vi mener vi har kvalitet nok til. Så, så Det ligger jo et konstant press. og Det er jo en del arbeid. og så er Vi jo glade for at, at, det er, at det er engasjement. Det er jo viktig. altså Hvis det hadde vært likegyldighet, så har vi jo tapt. Så Det er fair at man diskuterer både meg og en sjefstrener. Spillere diskuteres jo hver uke ut fra hvordan de spiller på søndagen. Så Det er det vi lever under. Og, og, og det lever vi godt med. Men selvfølgelig er det hårer og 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 stå og svare svare på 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 alle spørsmålene når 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 du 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 går dårligere når de vinner det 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 var nærmere å ligger på 3. i I I i Superligaen skal kunne ta Men Inge, når vi så så taler om et altså, så, så et tidspunkt, tidspunkt kampe, fem pointe, I, I har Midtjylland på søndag, er er en svær kamp jo for hvor lang tålmodigheten også i forhold til Lars det kan ikke jeg svare på. Det er jo en bestyrelse som sitter på den beslutninga. Så du kan si at det, vi, er, vi blør og vi har bruk for resultater. Det er vel det korte og beste svaret jeg kan, kan gi. Så, så nå har vi de tre siste kampene, en uavgjort og en seier og et tap. Og det er klart at det, det er ikke godt nok det heller på de tre neste. Vi skal vise noe mer enn en det, sånn som jeg ser det, men beslutninger på både min person og og en sjefstrener sånn, det, det kommer jo ikke fra meg. Det kommer over meg. Så, så, så det får man jo bare se på. Vi skal iallfall arbeide så hardt vi kan være eneste der for å flytte spillerne og flytte hold og, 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 og være konkurransedyktige når vi går ut og spiller mot Midtjylland, altså, om vi spiller mot Midtjylland eller om vi spiller mot AGF eller det måtte være Silkeborg eller Horsens eller hvem det er, så er alle kampene i Superligaen Altså ligger jo Måske heller ikke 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 det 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 er er, er er jeg at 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 FCK ligger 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 så Så viser jo bare i i i Superligaen et et godt og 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 Vi tror, at vi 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 tror har har hold som som... skal kunne med den der der en, en nå. en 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 når Når blir nødt til til, til å spørre deg inn Kasper Kasper kan være på vei vekk fra HB, kontrakt nede Silkeborg. Hvis man på den ene siden ser det, så er han jo egentlig blitt valgt fra startoppstillingen av en del trenere i HB. Omvendt så er han jo også på et annet parameter vist at når han så kommer inn, senest sist sesong, så er han deres nest mest produserende spiller. Vil det ikke være dumt å la sånn spiller gå i den situasjonen vi står i nå? Det er jo som du sier at Kasper har jo et eller, vi skal ikke snakke talent når du er blitt 29-30 år. men, men, men Kasper har jo periodevis vært en dyktig spiller, men utfordringen er jo at det, det er som du sier, det er mange trenere han ikke velges til å spille. Det kan vi ikke bare se vekk ifra når det er så mange trenere som har vært med på det. og Kasper har bruk for å avklare sin fremtid, som er viktig for han med familien hans. og, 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 og Da ser vi nå på et skifte hvor det kommer en spiller inn, og kanskje Kasper går ut uten at noe er, er 100% avklart. Så han kan være den spiller der forrige jul? Kan være. Så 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 meg til aller siste, Inge, fordi jeg jeg vet vet jo, jo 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 du du er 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 nok en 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 en... mann i dag også, også også hvis der skal en spiller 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 ut ut ut, ut. og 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 inn. inn, det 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 forventer? godt, at at med forbehold? ser ser sånn ut, så, så kan det jo skete ting. Der er noen prosesser som pågår, så, så får vi vi... se hvordan Men selvfølgelig Altså store bildet vårt det er jo også, at vi, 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 vi ønsker jo å forsøke å være så fornuftige som mulig når vi ikke har fått et stort salg her. For det, det har vi bruk for, altså fra den forretningsmessige side. Så det er klart at det, vi, vi sitter ikke på noen store pengesekker og bare smiter penger etter spillere. Når vi forsøkte med Sebastian, som var, liksom, som var en uh, naturlig ting å gjøre, og så kikke i, i hans retning når han var fri og alt det, men jeg skal jo prøve å være forsvarlig. Men vi, vi,

han, også synes det, men, øh, han har truffet et annet valg. og sånn er Det er mange spillere vi arbeider med som, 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 som man aldri hører om og som aldri kommer her. Men, øh, men det var hans beslutning, og det må vi respektere. Det er ikke mange timer tilbake. i nå. Jeg kan hører du sier at man skal stadig holde litt øye med åpne sportspunkter, som det gjør? Ja, men øh, det, det er jo alltid sånn. Det bruker jo å skje noe sånt som klokka 9-10 på aftenen med FCK som kommer på en spiller, så får vi se. Takk skal du ha. C'est le truc.